president. Høyre er et parti som vil ta alle virkemidler i bruk for å skape gode sikkerhetsnett. Høyre er et parti som setter handling og konkrete tiltak foran retoriske grep, der man bruker mye tid og krefter på å skulle kapre hva enten det er den nordiske modellen, eller som etter hvert har blitt redusert til den norske modellen, eller som etter hvert nå er snakk om å monopolisere verdier for Arbeiderpartiet eller sosialdemokratiet. I denne debatten så har det kommet opp flere angrep på Høyres forskjellige måter å tenke velferd på. Og barnevernet er et av de områdene der ikke minst SVs representanten Thorkildsen, ganske modig vil jeg si, har rettet angrep mot Høyre. Og jeg sier det er modig fordi barnevernet har vel ikke akkurat vært noen paradegren for denne regjeringen. Vi har gjennom 5 år slept oss gjennom 4 statsråder, hvor det er nok så lite som faktisk har skjedd. Kanskje med et hederlig unntak for den som sitter nå. Jeg vil si at statsråd Lysbakken har i alle fall snakket om en del ting han vil gjøre. Og la oss da gi ham sjansen til å få lov til å også vise at han er klar om å fullføre det. Jeg unner ham gjerne det, og jeg kommer gjerne med den rosen, fordi det er viktig. Det er viktig at vi får stell på barnevernet. Og Høyres grep om barnevernet, det handler om å ha en ydmykhet i forhold til å se om organiseringen er på en optimal måte. Vi tillater oss å tvile på det. Det som her har blitt beskrevet som en rasering av det statlige barnevernet, er i virkeligheten en synliggjøring i budsjettet av et ønske om en sterkere satsing på kommunene, der vi flytter 300 millioner fra det statlige barnevernet til det kommunale. Et grep som i og for seg er parallelt med regjeringens. Høyre ønsker å ivareta mangfoldet i barnevernet. I stedet for at vi skulle ha en enøyd debatt om privat eller offentlig tjenesteyter, kunne vi kanskje hatt en debatt om hvordan vi ivaretar mangfoldet. Og jeg skulle gjerne høre regjeringspartiene fortelle oss hvordan de har tenkt å ivareta et mangfold dersom man kutter bort halvparten av dagens institusjoner, som er det kursen vi er på. Og Høyre ønsker tilgjengelig tilbud for at vi skal ha skreddersømmen for barna som trenger det mest. Vi ønsker mangfoldet i det tilbudet som faktisk da skal gi de mest optimale løsningene for det enkelte barn. Her dreier det seg altså om en debatt som må handle om konkrete tiltak, ikke om monotone ideologiske utskjellingsnumre. Takk.